med stor tro på norsk sokkel. Vi vet at det neste store funnet finnes der ute et sted. Det er vel derfor vi er et av de mest aktive leteselskapene. Jeg ble geolog fordi jeg har alltid likt naturvitenskap. Og så synes jeg at jordens overflate er utrolig fascinerende. Jeg synes det er spennende å jobbe med et fag hvor du jobber tett sammen med kollegaer fra mange ulike disipliner. Og så jobber du med et felles mål med å finne hydrokarboner. Og det er en ressurs det er stort behov for i verden, og som vi i Norge er blant de beste på å hente opp. Det at vi mestrer denne jobben, det gjør Norge til et av verdens beste samfunn å leve i. Det var noe av det som motiverte meg til å bli geolog, og som inspirerer meg hver dag i jobben jeg gjør. For å levere denne ressursen, så må vi finne olje. Og for å finne, så må vi lete, både i nye og modne områder. Å finne olje og gass, det er vanskelig. Vi som jobber med dette, vi må se det store bildet, og så må vi skjønne hvordan et område har forandret seg over mange hundre millioner år. Det er som å sette sammen puslespillbrikker, for det er alltid mye vi fortsatt ikke vet. Men vi vet at det finnes olje der et sted. Alle letegeologer drømmer jo om å få være med og gjøre det neste store funnet på norsk sokkel.